Velkommen! Vi skal i denne filmen se litt på enhetsformelen. Enhetsformelen er en enkel og grei formel som gjør at vi kan løse en del problemer. Vi tar utgangspunkt i enhetssirkelen. Vi vet jo nå at enhetssirkelen har en radius på én, og vi kunne strekke en, en linje fra orego og ut til et punkt p på denne enhetssirkelen. Vi vet også at koordinatene til dette punktet P kunne vi da lese av ved kosinus til vinkelen V, der hvor V var vinkelen mellom den positive delen av X-aksen og linja. Og koordinatene til dette punktet ble da kosinus V, komma sinus til v, fordi vi kunne lese av y-verdien, y-koordinaten til dette punktet, ved å ta sinus til v. Ok, Her har vi en rettvinklet trekant med to kateter. Den ene kateten hos liggende katet den har lengden cosinus v. Og motstående katet til vinkelen v den har lengden sinus v. Og Da vet jo vi at Pythagoras det er jo da den ene kateten i annen pluss den andre kateten i annen. Og det skal da tilsvare hypotenusen i annen. Og hvis vi da bruker denne trekanten her, så ser vi da at vi får kosinus til vinkelen vi i annen pluss sinus til vinkelen v i Det skal da være lik hypotenusen i annen. Og den er jo én i annen slik. Og dette er enhetsformelen. Eh, Ofte så skriver man den på en litt annen måte. Man skriver kosinus i annen V pluss sinus i annen V er lik én. Betyr akkurat det samme.